Ja, tusen takk. I og med at Mimir da forholdet vi ikke har dukt opp, så må dere ikke bare nøye dere med en fyr fra litt lenger sør på Jæren, men også Bryne i stedet for Stavanger, mitt heimsted, som jeg skal komme tilbake til. Nå har vi jo fått en voldsom overrepresentasjon av sted fra Rogaland til nå. Jeg vet ikke om det var tilsikter fra komiteen, men jeg liker jo naturligvis det. Jeg har fått i oppdrag å snakke om to ganske små begrep, så heldigvis er 20 minutter mer enn nok, nemlig kulturarv og stedsidentitet. Jeg skal gjøre det til dels med å presentere for dere en del viktige teoretiske perspektiv på hva disse begrepene kan bety i dag. Og ganske mye av det jeg henter fra den undervisningen som jeg har ansvar for på arkitektur- og designskolen, nemlig arkitekturvernstudiet vårt, der vi jobber selvfølgelig ganske intensivt med nettopp disse begrepene. Og så skal jeg komme inn på noen praktiske konsekvenser av dette utvidet vokabularet som det snakker om her. Er henholdsvis et litt rart, et litt trist og et litt fint eksempel helt på slutten. Og Bryne inngår da i denne pakken. Det er mange synspunkter på hva kulturarv egentlig er for noe. Det eneste alle synes å være litt enige om ortodoks, som John Scofield oppsummert i 2008, er at begrepet som sådan har blitt både djupere og bredere, og han lister jo opp alt hva dette kan innebære av fysiske ting som monument, bygninger, landskap, artefakt og objekt. Ikke minst er det å snakke om kulturelle tradisjoner. Det kan være fine ting, det kan være stygge ting, det kan være fysiske ting eller immaterielle ting. Med andre ord, det kan være omtrent alt. Det gjør det jo til et veldig interessant begrep, men et litt krevende begrep å håndtere. Andre har jo gått enda lenger nærmest å avvikle kulturarv som et begrep i det hele tatt. Laura Jane Smith i denne boka her hevder at «there is no such thing as heritage», selvfølgelig gjenbruk av et kjent polemisk uttrykk. Det hun sikter til her er jo at vern, sånn som jeg har kjent det til nå, ikke har en verdi, hevder hun, med mindre det er en form for menneskelig verdsettelse inne i bildet, med mindre noe er verdsatt og brukbart, og hun går langt i hevde at fysiske ting i seg selv har ingen verdi. Så kommer denne berømte påstånden om at selv Stonehenge er faktisk bare en samling av stein, hvis ikke det er noen mennesker inne i bildet som gir den form for verdi. Det er jo, strikken ganske langt ut i en ytterkant, men det er ikke desto mindre en del av diskusjonen. Andre ting som har vært litt inne på, som har vært viktig, er jo dette med vern gjennom medvirkning, og at medvirkning i det hele tatt har kommet mye mer inn som en forventning gjennom disse internasjonale konvensjonene som har blitt vedtatt. Den viktigste av disse er kanskje Faro-konvensjonen fra 2005, som fastslår eller eksplisitt innbyggerne sin rett til å være med og påvirke både hva som skal være kulturminne, og ikke minst hvordan man skal forvalte og bruke det. Så poenget er på en måte at det lokalbefolkningen rundt forbi i Norge mener sin egen kulturarv skal være viktig når en forvalter denne arven. Og dette er jo åpenbart i tråd med idealer om medvirkning og sånt, men som jo alle vet er det utfordringer ikke minst i det tradisjonelle styrkeforholdet mellom faglig ekspertise og det folk vil ha, altså folkelige preferanser, som jeg kommer litt tilbake til. Så spørsmålet vi kan stille oss er, man nå på en måte fanget en slags sånn postmoderne villfarelse, der det er umulig å ta beslutninger, og alle skal høre oss, og alt tar kjempelang tid. Noen svarer ja på dette, blant annet John Pendlebury, som har skrevet om Conservation in the Age of Consensus, der han hevder at den nye konsensusen er at det ikke finnes noen konsensus. Det er fryktelig vanskelig å bli enig om ting i det hele tatt. Det utgjør jo naturligvis en ganske stor utfordring. Samtidig, som han sier, så er det et mulighetsrom her, blant annet ved at denne postmoderne tenkemåten og postmoderne arkitektur har skapt en fornyet interesse for historiske bygninger. Så vi har nå en mye større palett å forholde oss til med tanke på ting vi synes er interessant. Så på den ene siden så ser en konturen av en slags sånn retningsløs relativisme, men at det dukker opp nye muligheter i denne tåka her. Litt det samme kan egentlig sies som begrepet sted, og da drar jeg litt bruk av gode gamle Tim Creswell, som har skrevet denne boka her, Place, A Short Introduction. Den er oversatt til mer enn 30 språk, og har blitt en slags bibel for alle som befatter seg med dette begrepet. Der har han jo åpnet hele boken med å si at sted er også veldig komplisert, fordi det både er veldig dagligdags, vi vet jo alle hva et sted er. Samtidig når du skal begynne å forklare det, så er det nesten umulig, fordi det er så ulike oppfatninger om det.
Sted kan være noe fysisk målbart, et geografisk koordinat, men det kan også være et spørsmål om kulturelle oppfatninger, altså place as a way of understanding, som han sier det. I tradisjonell forstand har jo stedsidentitet ofte vært knyttet til det å høre hjemme. Det fikk vi jo et eksempel på fra vår konferansier i dag. Og i det perspektivet må det ikke nødvendigvis dreie seg om fysiske forhold, men det kan være et spørsmål om atmosfære, en opplevelse av noe som er karakteristisk ved et sted. Det fører meg videre til en ganske sånn interessant stedsdebatt som har blitt ført i norsk arkitektur, med utgangspunkt til begrepet genius loci, altså stedets ånd, som mange forbinder med den norske arkitekten og teoretikeren Christian Norberg Schultz. Og han bygde jo sin forståelse av dette begrepet på en ganske langvarig tradisjon i engelsk landskapsteori, som kort sagt handler om at det finnes et eller annet forutgående ved et sted, en slags essens av fysiske og symboliske verdier, og det er dette arkitekter og andre må forholde seg til når man skal bygge eller forvalte et sted. Men så kom det noen protester mot dette, blant annet min nåværende kollega og tidligere veileder Mari Vattum, som skrev artikkelen «Stedets tyranni», der hun mente at denne veldig essensialistiske stedstradisjonen har vært hemmende for diskusjonen om hva som er god og dårlig arkitektur, og ikke minst hva som er en bra måte å forvalte et sted på. Blant annet fordi det gir et nok så ferdig produsert bilde av hva et sted er og bør være. Og i samme debatt kom denne teksten her, «Byen er ikke et postkort», som var en norsk oversettelse av et foredrag av Alberto Pérez Gómez, som var på trykk i byggekunst, som det heter. Så her har han jo på en måte da viklet seg inn i to ganske forskjellige måter å forholde seg til denne stedstradisjonen. Innenforbi denne bølgen av kulturgeografi som var opptatt av å revitalisere forståelsen av sted, så tok han blant annet inn det faktum at i vår tid så er mobilitet ofte et ganske karakteristisk kjennetrekk for hvordan folk innretter hverdagen sin. Og det har ofte blitt sett på som en antitese til stedsidentitet. Altså hvis du er i ro på et sted over tid, så hører du til. Hvis du er i bevegelse, så er du stedsløs. Men mange, blant annet Creswell, pekte jo på at i en tid da folk flytter mer rundt enn før, så betyr det ikke nødvendigvis at de mister identiteten sin, men de har en tilhørs. De hører til flere steder på en gang. Samtidig ble han opptatt av hvordan menneskelige praksis og prosesser former et sted, med andre ord at endring ikke nødvendigvis må ses på som noen ødeleggende, men som en del av måten et sted endrer identitet på over tid. Så dette er en form for kritikk av en litt mer statisk stedsforståelse basert på ideer om opphav, essens og kontinuitet. I tillegg lå det en kritikk av et annet begrep her, nemlig begrepet ikke-sted, som mange av dere sikkert forbinder med denne boka her, av Marc Augier, som for han var en kritikk av innvirkningen av moderne aktivitet i by, kort fortalt, og særlig ting som går fort, og anlegg som fasiliterer dette, sånn som motorveier, flyplasser, ting som egentlig bare er der for at du skal flytte deg til et annet sted. Han var kritisk til forflytningen i seg selv, men han var også kritisk til virkningen av at disse anleggene ofte er ganske like. Det er jo ofte det begrepet betyr på norsk, ikke sted, at det mangler. Det er steder som ikke har en stedsidentitet, kort fortalt. Men i den samme bølgen av teorier innenfor geografien på 2000-tallet, så kommer man jo frem til at, ok, hvis man kikker nærmere på disse stedene, så har det jo mye mer særtrekk enn det man kanskje skulle tro. En veldig berømt studie som ble gjort av Tim Creswell i boka On the Move, var et feltarbeid på Schiphol flyplass i Amsterdam, der sikkert alle her har vært inne og følt litt på flyskam kanskje i det siste, eller ikke. Men Schiphol er jo et sånt sted som er typisk for begrepet ikke sted. Det er per definisjon en plass som handler om å komme videre, med mindre du kanskje da skal til Amsterdam. Men gjennom observasjoner, intervjuer og opphold på flyplassen så fikk Creswell illustrert ganske effektivt at dette er faktisk et plass som er veldig særegent på mange måter. Både som fysisk sted, som arkitektur, interiør og logistikk, men også på grunn av det faktum at ja, det er mange som reiser på en flyplass, men det er jo fryktelig mange folk som er der hver dag som har det som sitt arbeidssted. Og som han avdekker, i tillegg en substansiell andel heimløse som bruker Schiphol som et oppholdssted i hverdagen. Så poenget til Creswell var ikke nødvendigvis å frikjenne de problematiske aspekter ved disse mobilitets,
plassene, men ved å peke på at når du begynner å nøste i det, så finner du som regel noen særtrekk ved det meste. For å summere opp litt før jeg går til eksemplene mine. Dette har ført til noen endringer i perspektiv, i alle fall for min del, og jeg tror for en del andre også. Og jeg tror at den diskusjonen om arv og sted har gjort at den har åpnet litt mer opp for å se på hverdagslige objekt, for eksempel. Du nevnte jo et pissoar. Typisk eksempel på at den har vendt seg mer i den retningen og sett verdier i ting som kanskje ikke nødvendigvis har så høy estetisk appell, men som har høy sosial verdi. En har også, tror jeg, gjort litt enklere å snakke om kulturell identitet i bredere forstand. At det ikke nødvendigvis, jeg har kalt det Lillehammer 1994-syndromet, det handler ikke lenger om at vi tror at vi skal bli enige om en felles ting som gjelder for alle, men at vi går inn i prosesser og ser mer på mangfold. Og jeg tenker at det er veldig viktig, særlig i tiden nå, da vi har ganske sterke debatter om hva som egentlig er norsk kultur, hvem er norske, og hva slags ting trenger vi å ta vare på for å hegne om dette norske. I tillegg, og det har kanskje med denne stedsteorien, så har en i alle fall noen opplevelser at endring nødvendigvis ikke blir sett på som en destruktiv faktor. Kulturminneforvaltning har blitt beskrevet av min gamle sjef hos Byantikvaren som endringsadministrasjon. Og nå opplever jeg at det legges jo litt forskjellige ting i det i praksis, men jeg tror det begrepet er litt dekkende for den holdningen som mange beveger seg mot. Og det er kanskje lettere å akseptere endring som en del av en kulturminneprosess enn det var før. Samtidig gir jo denne utviklingen også en del utfordringer. Det er jo ikke til å stikke under en stol. Den ene er ganske opplagt. Det er veldig krevende og komplekse og til dels relative begrep å bruke. Det brukes mye tid på å snakke om hva kulturarv faktisk skal bety. Og på motsatt ende av skalaen, det er litt for enkelt kanskje å tildele verdi til alt mulig. Det skal jeg gi et eksempel på nå snart. I en verden der alle ting er like interessante, der norsk pølsekultur er like interessant som Nasjonalgalleriet, så er det vanskelig å velge å prioritere, men det må han jo gjøre. Og så er det jo, fra et kulturminneperspektiv, fundamentalt vanskelig å akseptere endring som en del av en verneprosess. Det vil på en eller annen måte alltid være i opposisjon til bevaring, eller det vil være en akse der disse to ikke helt kan møtes, og det må vi jo snakke om. Og så er det sånn, tenker jeg, selv i denne relativistiske tidsalderen, at vi trenger noen begrep, for eksempel autentisitet, originalitet, aldersverdi og så videre, som hjelper oss til å forankre og ramme inn diskusjoner. Så jeg tenker jo at tradisjonelle begrepsapparater ikke nødvendigvis har utspilt sin rolle. Så til eksemplene mine avslutningsvis. Dette er et anlegg som jeg jobber mye med, fordi det var en del av doktorgradsarbeidet mitt, og jeg har blitt både flirt av å håne på grunn av min interesse for det. Senest nå i sommer i en kronikk der jeg ble fremstilt som en sånn betongelitist som hadde skrevet denne nekrologen da Bispelokk i Osbo ble revet. Men poenget er ikke nødvendigvis å forsvare det. Poenget er at det er ganske enkelt å tildele dette anlegget høy verdi. Det er et stedsikon i Oslo, helt garantert fra sin tid. Det var i sin tid det punkt i Oslo der all reiseavstander ble målt. Så geografisk sett var det byen sitt nullpunkt. Det var et prestigeanlegg for veivesenet, altså viktig som en sektorinteresse. Det ble brukt mye penger. Og det var i tillegg en betongkomposisjon med høy kompleksitet. Det var en avansert bygning i sin tid. Men jeg er nok likevel blant de få som tenker at hadde det ikke vært litt kult å ha den rundkjøringen der i dag som en sånn utkikksplattform. Jeg tror mange tenker at det var helt greit at dette forsvant, selv om denne verdien er der. Og det er en type prioritering som må ta. Selv i tilfelle der en finner verdifulle aspekt. Og så er det jo dette med at selv om endring og former sted, så finnes det kanskje tålegrenser og noen kvaliteter vi allikevel må snakke om. Da skal vi tilbake til Bryne, mitt heimsted, som nå er temmelig dominert av kjøpesenteret M44. Hvis en skulle gjort en stedsanalyse av Bryne i dag, så ville en jo sagt at dette er det mest identitetsbærende stedet. Det møter deg i det du kommer inn, det har drenert andre deler av sentrum for handel, og så videre. Så det er veldig karakteristisk for Bryne som et sted i endring i den perioden der Bryne ble by. Nå skal det sies at Bryne har gjort veldig mange andre fine ting. De har blant annet rustet opp hele parkanlegget og sånt, så jeg mener ikke å henge ut heimstedet mitt. Men dette føyer seg inn i rekke av en diskusjon som mange har ført. Et av de mer polemiske
innslaget i den er jo bok- og kjøpesenterlandet, som på en måte er en studie i hva som skjer når den lokale utvikler løper løpsk. Der en jo ser at kjøpesenter for eksempel er noe som folk flest, hvem når dette er i våre dager, og lokalpolitikere ofte velger den løsningen fordi den oppleves som enkel og grei og praktisk i hverdagen. Men ser en det fra et mer kvalitativt perspektiv, så fører det i mange tilfeller hverken til god videreføring av handelskulturen, det fører ikke til spennende ny arkitektur, og heller ikke bra kulturminnevern. Det er et eksempel på at vi må snakke om kvalitet, og som Riksantikvaren selv sa, trivsel og at stedene vi har er fine, er faktisk viktig. Mitt siste eksempel, som er det positive innslaget, for jeg er også veldig enig at vi må trekke fram eksempler som er en vei å gå. Og da er jeg innom et prosjekt som allerede har blitt nevnt, nemlig Kabelgata på Økeren, som er en stor områdeutvikling, og som er interessant på mange vis, men mest interessant for min del, fordi jeg har studert dette stedet over mange år og skrev i 2014 et bokkapittel som var veldig kritisk til utviklingen på det tidspunktet, for da var innstillingen at den skulle rive veldig mye. Og for utviklerne Oksar Eiendom så var bruken av historisk verdi primært knyttet til en markedsføringstenkning og i langt mindre grad til gjenbruk av bebyggelsen. Så har det i løpet av den perioden snudd og nå blitt et prosjekt der han jo blant annet satser på den eksisterende bygningsmassen og endrer flere av bygningene til ny bruk. Og der en kan si at selve den nye bruken nå, altså kulturell produksjon, har en interessant forankring i hele historikken til stedet, fordi at det har gått fra å være industriell produksjon til en annen type produksjon. Så kan man mene forskjellige ting om detaljeringer og sånt i det prosjektet, men som en måte å gripe an stedsutvikling på, så tenker jeg at dette er veldig spennende, både fra et rent byutviklingsperspektiv og fra et kulturminneperspektiv. Så da sier jeg takk for meg.